Hvilken farge har denne sengen her? Alle de her. Og det er? 15 forskjellige farger. Men denne her finnes i regulerbar også. Skal vi gå og teste den? Ja. Her, vet du. Samme sengen, samme gode IntelliGelen. Her er det lomme. Her kan du ha mobilen din og fjernkontroll og det du måtte ønske. Og her har du akkurat det samme som den forrige? Ja, akkurat den samme. Som den som vi så på aller først? Ja, og også den som du så på nå rett før vi gikk hit. Det var digg, ass. Ja. Og her er det overmadrass, som du kan velge om du vil ha med glidelås. Så du kan på en måte ta den helt av og ha to separate. Eller man kan bare ta den ned sånn halvveis, sånn at du får dratt opp ryggen uten at du liksom napper i naboen. Wow. Her kjører vi opp. Ja. Kan du kjøre opp beina også, eller? Ja, det kan du gjøre. Hvor høyt opp kan du ta beina? Kan kjøre deg helt opp, ja. Den drar meg opp, gitt. Sånn at nå, det ble litt mye, kanskje. Det ble litt mye, ja. Det var digg, da. Der var den fin. Sånn vil jeg ligge.